Hei alle sammen, og velkommen til en ny video. Jeg vet det er en stund siden, og jeg har vært, eller vi har vært veldig opptatt. Vi har hatt barnebursdager på gang, og det krever litt, både med pynt og kaker og ordning og det som er. Men jeg hadde bare veldig lyst til å lage en kjapp video, fordi for en stund tilbake så fikk jeg, var heldig, og det gjorde veldig mange andre mennesker også, så det var ikke noe sponsorunderslag, masse samples av Wildfire, disse små beholderne her sånn. Og vi har vært, nå har vi i hvert fall testet en del av dem, og var veldig spent. Noen har ikke fått testet enda, så det er sagt. Og mitt inntrykk så langt er veldig, veldig, veldig bra. Kjempebra. Det var særlig én ting, så en som stakk seg veldig ut, og det var denne her med chipotle. Den var knallgod. Så i dag som vi skal ha, det vet jeg lørdag, tradisjonell taco. Så kjøpte jeg hele flaske av det. For denne var helt utrolig god. Den kjøpte jeg på Meny på Komplett Stadium i Sandefjord, Pinsle, for de som er lokalt kjente vet du er sånn. Så tydeligvis er dette her noe Meny i hvert fall. Det er eneste sted jeg har sett som har solgt Wildfire i butikk. Denne anbefaler jeg utrolig mye. Usannsynlig digg og passer veldig godt til taco. Når det gjelder de andre, så har vi også vært innom, ja, jeg har prøvd mango, wildfire saus, helt ok, kanskje ikke helt mye, jeg skulle ønske det var litt søtere, det er det eneste. Vi har testet litt på, nå skal jeg se, en bio-krydderblanding der sånn, veldig god. Vi har prøvd Asian, den prøvde til litt sånn andre greier, den var også knallbra. Generelt, mitt inntrykk av wildfire, norsk produkt, er at det er et veldig høyt nivå på det. Dette er forresten originale barbecue-sausen, også veldig, veldig, veldig god. Så, hvis dere skal ha litt tips av meg i helgen, og prøve noe av sånn, så prøv Wildfire. Jeg er kona hvis jeg driver og ringer en maser. Men uansett, ha en riktig god helg.